Spellemann, det er en Øyvind Rabatt, står det her. Jeg har en mistanke om at det er en Øyvind Rabatt. Kan ikke tro det er Urte Rabatt, han vel. Han skal spille det, står ikke, men det er ferdig her. Da vil jeg komme inn. Danser du så lede. Thank you.